Da ønsker vi velkommen igjen til årets siste webinar fra FIX. I dag det kritisk tenkning og lesing som står på programmet. Og vi har som vanlige muligheter for dere alle til å stille spørsmål. Og det gjør dere underveis ved å bringe det inn i chatten som vi også skriver. Slik at dere finner altså chatfunksjonen i menylinjen nederst, og så får dere mulighet til å stille spørsmål der. Det et fint panel jeg har med meg i dag, og jeg har lyst til å starte i dag med at dere alle sammen skal få lov å se hvem som med. Med meg i dag har jeg altså Sølve Kurås Karlsen. Han fra noe som heter Tenk. Så har jeg også med meg Terje Stokke Nørving. Han fra Nordre Follo. Jeg har med meg Johan Tønneson, og han fra ILN på det HF-fakultetet. Jeg har med Joshua Lawrence, han fra IPET, og det Institutt for pedagogikk på det utdanningsvitenskapelige fakultetet. Og så har jeg med meg Christian Holm, og han lærer på Haugjord skole. Og til sammen så skal vi prøve å tilby dere ulike perspektiver inn på kritisk lesing og kritisk tenkning. For disse to begrepene hører tett sammen, og de svært mye løftet fram i de nye læreplanene. Og det vi skal legge vekt på i dag både hvordan dette har vært jobbet med som et teoretisk rammeverk, og det det Joshua Lawrence som skal få lov å introdusere for oss. Og med sin amerikanske bakgrunn så har vi tillatt at den delen av webinaret foregår på engelsk. Deretter så kommer vi til å gi Terje Stokke Nørving ordet, og det gjør han sammen med Christian Holm for å vise hva de har gjort i det vi kan kalle et universitetsskoleprosjekt, altså et prosjekt hvor man får noen midler fra universitetet for å arbeide med en tematikk over tid. Og deretter så går vi ut av universitetets ramme, fordi at vi veldig glad for å ha med Sølve Kurås Karlsen for å si noe om et prosjekt innunder faktisk, som sikkert mange kjenner, det heter Tenk. Og det ganske skolerettet, konkrete prosjekter som dere lærere kan arbeide med i klasserommet. Og til slutt vi veldig glad for å ha med professor Johan Tønneson. Han kommer til å sette fokus særlig på sakprosa, og ser på ulike tekster, og gir oss en sluttkommentar på kritisk tenkning og lesing. Men da vil Joshua kanskje være den som skal ta over ordet. Og Joshua, du jo en som har jobbet mye med kritisk tenkning. And as you and your scholars in the US has developed this framework on critical literacy, there are of course a number of different topics that you need to shed light on in your introduction. So we know that this is just a short introduction of a huge, huge work you have been doing for many, many years. But we are looking forward to actually listen to you and hear about your thoughts about kritisk tenkning and kritisk lesing and how these two concepts sort of are related to each other. We started in planning this and in organizing what to present around this this quotation. When I say we, I talk of Jenny Thornbjørnsen, one of my students who is engaged with me in work at Haugjord School, who have been our partners and collaborators in this for the last year and a half. And you will hear from our collaborators from the school directly soon. But when we began this work, it was in response to a policy change in Norway, an emphasis on the idea of critical thinking. And one of the many places that this is talked about, I have on the screen, something to the effect that students should be able to understand that their own experiences, positions, and beliefs may be incomplete or incorrect. And that is going to be one of the areas that I focus on. In terms of narrowing down the many aspects of critical thinking that we could explore.
And I'll say that one of the areas that we will not explore that much, but I think is very relevant and important, puts an emphasis on the critical related to critical theory or critical social analysis. And so there's, of course, a huge body of work related to kind of a critical social perspective, which puts the emphasis on of critical thinking onto the analysis of a critical power dynamic. We are more kind of thinking about the perspective of being critical of ideas, critical of interpretations, critical of value judgments or social policies. And I'm going to present to you some connections between critical thinking and reading, argumentation and debate in, as we would see it, particularly in classrooms and as we can support as teachers, and also introduce some resources for you to use and that have been developed in part with partnership with Hagiorde. So my conception of critical thinking is more connected to an academy, a scholarly community where we push one another's ideas. We, through debate and argumentation and writing and data, we're helping each other to understand when we're wrong, when how we can improve our ideas. And of course, in Western civilization, one of the sort of touchstones for critical thinking you might think of as represented by Raphael's The School of Athens. And just to say that it's not always the case that critical thinking is connected to literacy. One of the examples in my heroes is shown here, Socrates, without a book in hand, engaged in discussion, engaged in dialogue, and clearly he would be someone who we could point to as an example of critical thinking, pushing their ideas and others through discourse and argumentation. That being said, his life was spent in a literate society, and he was very much influenced by texts and the ideas of textuality that were changing the face of the intellectual world in Athens. And his student, Plato, here is featured with a text, as is Aristotle. And I think that there is many arguments to be made that critical thinking is connected to literate societies and is connected to literacy, both the development of logic, and we see here Plato pointing above, holding a copy of the Timaeus, a treatise on logic and time and space, and also connected to data. And we see here Aristotle pointing out to the world and referencing that critical thinking is also connected to observation and analysis of data. Well, what does that have to do with the development of reading for young children? As young children are learning to read, they're learning to decode words. They're learning symbols, syllables and phonemes, alphabetic. And at the same time, they're developing higher order reading skills. And those higher order reading skills and the decoding ability work together to support higher order comprehension. The better we are as readers at the word level, the more mental capacity we have to attend to higher order aspects of a text. So they're very connected. The better our readers are, you know, in developing readers, the more ability they have to focus on background knowledge, language structures, verbal reasoning, sourcing, and perspective taking in text. And these are the exact same language processes that are going to support and be related to critical thinking in debate or in non-textual arenas. So it's possible that you can have reading also, which is not connected to critical reading, critical thinking, and obviously not all tasks are created equal. So
We know that today the reading environment of children is connected to complicated scenarios, as we'll hear later in a rhetorical analysis of the texts that people are facing today. But our students need to be strategic and goal-directed and have opportunities in our schools to encounter sophisticated and complicated textual environments. And so we need to develop tasks that encourage critical thinking. And so that's kind of what the focus of our work has been on. And one of the areas has been related to argumentation and critical thinking. So argumentation, you know, again, connected to the debate, connected to the discussion, there is a benefit of debate and discussion in that it helps you both develop your own arguments, but then understand other people's arguments and hopefully to integrate those too. This is surprisingly difficult for middle school children. It's not an easy task. So this is, even to understand a text and to make an argument can be difficult, but to understand an alternative perspective and to integrate an argument can be very, very challenging. And so we have worked to create, we analyzed many children's texts, and we came to find that children who were using specific kinds of words, furthermore, however, nevertheless, despite certain academic words, tended to make higher order arguments, higher order arguments in their writing. And so we created a template, which we'll see an example of from Hagiorda School, I believe, that allowed students to, first of all, make a decision about how they stood on a particular issue. So is the death penalty justified? The student says yes or no. Then they come up with their own arguments, and they consider the counter arguments that someone would make against their argument. So it's forcing them to have a higher order perspective on the issue. On the second phase of the organizer, we ask them to think of the opposing view. What would an opponent say? And then they come up with a rebuttal. And we integrate the argumentation organizer with academic words to help them to present their arguments in a cohesive, coherent way. So with respect to argumentation and debate, we believe that there's things we can do to support academically productive talk with multiple texts and supporting how teachers engage students in discussion. And I point you to this website, tenkkritisk.no, where we have provided this and many other resources for download, which you're welcome to take a look at and to try out or alter. So in there are several resources related to discussion protocols. Discussion protocols are ways to change the structure of our classroom's discussion. So when we say, okay, discuss that with someone, we give some very clear parameters so that every student feels that they have an opportunity to give their voice on the topic and also get feedback. And it relates back to our first goal of both understanding that they can be wrong and encountering other people's perspectives on an issue, and with the idea that this is going to improve their ability to make arguments for their own position and to make arguments against other people's positions. So these are four different example protocols that we use to help structure discussion.
I believe that it's very difficult work to discuss, to structure discussion. It needs a lot of support. And I'll just say the last piece, I'll close with this, but we, as a part of our research with Hagiarda School, we asked, you know, students surveys, we asked them, you know, what did they want to try? What was their interest in thinking about critical thinking? You can see they wanted to try new activities and they wanted to share their experiences. We think that some of these strategies may be useful in helping students do that. We have a current research project, or it's under review with Norwegian Research Council. So I hope to come back to you in December with good news from them as we continue this work with schools and our great partners. I look forward to your questions. Thank you, Lawrence. And it was a very good introduction. And we can see that how you sort of relate the work we're doing in school today on critical thinking with what they did in the old time, like you had in one of your slides. And if we manage, we will try to talk to Terje nå. Terje, jeg har fått en liten beskjed underveis her at du skal være med oss på en mobil, så da håper vi at du med oss på den måten. Hvis ikke det går, så tenker jeg at kanskje vi kan introdusere Christian Holm først, fordi at det prosjektet som Joshua nevnte helt til slutt, det altså et prosjekt som noen forskere ved Institutt for pedagogikk gjorde sammen med Haugjordet skole på i Nordre Follo, som kommunen heter nå. Oppegård kommune var det tidligere. Jeg ser Christian der, så jeg tenker, Christian, at vi skal i vente på Terje, og så gir vi ordet til deg først, slik at du kan gi oss en kort introduksjon om hvordan dere arbeidet med dette perspektivet som nå Joshua presenterte i første omgang. Vær så god. Takk. Hei, mitt navn Christian Holm, som allerede forklart. Og vi jobbet med dette kritisk tenkning-prosjektet her på min skole. Vi brukte disse fellesmøtene våre til å jobbe med dette som et utviklingsarbeid. Og det var mange kjente slides fra det Josh viste meg nå, at disse modellene som han tok fram som eksempler på aktiviteter som elevene kunne benytte seg av, Det er de vi har merket mest til. Altså det er på den måten elevene har merket at vi har jobbet med kritisk tenkning, for å si det sånn. Vi fikk teoretiske leksjoner eller foredrag av Josh, om du vil kalle det det, som vi opplevde som da praksisnære i tillegg, i den forstand at vi ble kastet ut til det og blitt elever og fikk bryne oss på et bredt repertoar av strategier og aktiviteter som skal fremme kritisk tenkning i klasserommene da. Så etter et par møter med alle lærerne hvor vi har testet ut dette selv, så fikk vi en katalog med modeller som vi kunne bruke i vår egen undervisning før vi møttes igjen og hadde med oss elevbidrag og sammenlignet resultater og delte ting som fungerte og ting som ikke fungerte så bra. Og sånn er det vel egentlig vi har jobbet med det her på Haugjordet. Akkurat, og jeg tenker at vi skal kanskje også se noe mer systematisk om hvordan dette arbeidet foregikk. Og hvis du har mulighet, Christian, til å dele de slidene som du og Terje har jobbet med sammen, så kan du fortelle oss mer om hvordan man gikk fram når man skulle drive denne type utviklingsarbeid. Yes, da prøver vi oss på en deling der. For oss ansatte, som jeg var inne på i stad, så ble vi presentert med en bred katalog av modeller, for eksempel denne Freyr-modellen som dere ser her, og det virket nesten litt simpelt til å begynne med. Her skal disse modellene her snu opp ned på noen klasserom, da var det sikkert mange som tenkte, og jeg kommer litt tilbake til det, om hvorvidt jeg føler at jeg har gjort det eller ikke, men det er jo, altså, mange, når man driver med utviklingsarbeid i skolen, så sitter man med en følelse at, oi, gjør ikke jeg noe av dette allerede da?
Og det var det nok noen som også sa nå, og det får vi jo håpe at man har drevet med kritisk tenkning I klasserommene før Josh kom til skolen vår. Men det setter I gang en sånn refleksjon over egen praksis, og man blir klar over de gangene man kanskje har fått det til bra, og de timene man har hatt hvor man egentlig kanskje ikke hadde et så stort rom for kritisk tenkning fra elevenes side. Og de praksisnære modellene gjorde at man fikk satt I gang denne kritiske tenkningen I klasserommet på en veldig enkel måte, som gjorde at man ble vitne til at elevene tenkte og argumenterte kritisk live, I stedet for at denne kritiske tenkningen kun skal kulminere I en vurderingssituasjon, typisk prøve eller framføring, da. Og det var da man begynte å merke at denne kritiske tenkningen skjer live I klasserommet mye oftere enn før, at man følte at man kanskje var på sporet av noe, da. I hvert fall gjorde jeg det. Og klasserommene blir kanskje litt mer dialogiske I den forstand at de elevene som jobber med disse modellene oftere må bruke andres bidrag når de skal komme frem til et svar, eller som det ofte her, et svarforslag. Fordi det mange elever som går på ungdomsskolen og tenker at de kun skal ha det riktige svaret, og det jo ikke alltid sånn I samfunnsfag eller engelsk, som mine fag. Og det var interessant å se hvordan det perspektivet ble overført til mat og helse og kunst og håndverk og sånn også, at det ikke alltid at man kun på utkikk etter et riktig svar. 2 + 2 ikke 4 I alle fag. Og det synes jeg disse modellene bidro til å fremme. Elevene blir mer aktive når de kan være muntlige, min erfaring. Og så har vi dette med vurdering som henger over oss I ungdomsskolen. Og det jo det at det jo I den nye læreplanen spesielt, så jo denne kritiske tenkningen en viktig... Altså det det vi skal ha tak I mange fag, spesielt samfunnsfag, som jeg underviser I selv. Og det å da kunne få se denne tankegangen, at se elevene praktisere det live oftere, det hjelper på vurderingsarbeidet. Og jeg skal ta med noen eksempler nå snart, som viser hvordan jeg valgte å vurdere dette her I et undervisningsopplegg om Første verdenskrig. Her ser vi 2 elever som fikk I oppgave å bruke Freire-modellen til å skrive hva de tenker på når de får høre litterære virkemidler på engelsk. Og jeg synes det får frem noen fine tanker hos elevene. Her har de sittet I grupper på 3 personer, og det jo egentlig ikke selve Freire-modellen eller det de har skrevet her som det viktigste, synes jeg, men kanskje snarere diskusjonen som var I forkant. Og jeg synes det så fint at han til venstre klarer å skrive at «It makes the text more alive, it's like special effects in a movie». Og det hadde da det synes gruppa var bra, og det valgte de å ta med seg da. Det synes de var en bra definisjon av litterære virkemidler. Så det selvfølgelig noen andre som ikke hadde en fullt så bra definisjon, eller hadde definisjon I det hele tatt, og da blir man jo som lærer litt klar over hvor utfordringen hos andre. Så denne Freire-modellen, det var den første modellen jeg begynte å bruke I mine klasserom, og den har jeg jo egentlig brukt før, uten at jeg har vært klar over at det den jeg har brukt. Og det opplevdes som fruktbart og enkelt å begynne med denne modellen her. Og så har jeg den her, det jo litt rotet til dette her, men dette her en modell som George snakket litt om I stad, at man skal argumentere, man skal ha et synspunkt, og så skal man prøve å forutse motstanderens argumenter, før man da skal komme med et forsvar igjen på de motargumentene. Og her det noen elever som har fått I oppgave, og noen kommunister, mens noen kapitalister, og så skal de argumentere for hvorfor deres ideologi kan skape det beste samfunnet. Og her jo de som har fått tildelt kommunismen prøvd å gjøre det klart, altså prøvd å forutse hva kapitalistene skal angripe de med, da. Så her krever det at man jo kan begge sider, for eksempel, og litt som George sa, her blir det mye argumentering og sortering av tanker og argumenter innen de gruppene før de må skrive ned disse argumentene. Og her ser dere min egen variant av et sånt årsaksvirkning, en årsak-virkningsmodell, som Josh har et mer, sikkert finere eksempel av også. Men dette var da min
såkalte mappeinnlevering i Første verdenskrig, hvor vi brukte disse andre modellene, Frayer-modellen og denne argumentasjonskommentarfeltmodellen, tror jeg denne heter, underveis i timene, før alt skulle kulmineres i at de skulle fylle inn årsaker og virkninger av Første verdenskrig. Og når alle elevene hadde gjort det, da var vi på en måte ferdig med emnet. Det var det siste emnet vi jobbet med før karakterene skulle settes i januar. Og da trengte vi egentlig ikke å ha noen prøve, for elevene fikk en kort muntlig tilbakemelding av meg om hvor jeg kommenterte hvor kritisk de hadde tenkt, for å si det sånn, eller hvor bra de hadde klart å vise sin kritiske tankeprosess og argumenteringsevne, fremfor at de måtte sitte og skrive dette her i en prøvesituasjon på 45 minutter. Så jeg føler at jeg fikk tak i den kritiske tenkningen og argumentasjonen og dialogen elevene imellom, ved å gjøre noe ganske enkelt som å bare gi dem noen modeller og sentrere oppgavene rundt det. Det er jo bare mine fag, samfunnsfag og engelsk, som jeg har eksempler fra her, men det var fryktelig mange gode eksempler fra fag som mat og helse og kunst og håndverk, som snudde litt opp ned på min tanke om hva kritisk tenkning var, og at det er ikke noe som samfunnsfag eier, men det er noe som gjennomsyrer flere fag, spesielt i den nye læreplanen. Yes, det var egentlig det jeg hadde. Det er bare å stille spørsmål hvis det er noen som lurer på noe. Tusen takk for det, Christian. Det er veldig spennende å se hvordan de, hva skal vi si, teoretiske modellene og rammeverket som Josh innleder med, og viser også hvordan det er forankret, og se hvordan du har brukt det inn i klasserommet når elevene skal argumentere knyttet til et helt spesifikt prosjekt. Så vi vet at Terje, som også skal være med oss, han hadde noen utfordringer med sitt internett, og dermed så har han nå forsøkt å nå oss på mobil. Og vi kan se om vi kan få med han som en sluttkommentar, men du har fått et spørsmål, Christian. Ja. Og det er noen som lurer på hvilket alderstrinn du gjorde det mulig. Du sa det innledningsvis, men kanskje du kan si litt mer om hvor gamle disse elevene var. Ja, jeg begynte dette første verdenskrig-prosjektet. Det var det egentlig det første jeg satt i gang med, og da gikk elevene i 9. klasse, før jul i 9. klasse. Mens disse andre eksemplene er hentet fra 10. trinn, hvor vi nå har om verden etter 2. verdenskrig, og vi jobber litt med skjønnlitterær skriving i engelsk, og da valgte jeg egentlig denne Frayer-modellen her kun som en sånn repetisjon på hva litterære virkemidler var. Så jeg ga de bare modellen, hva litterære virkemidler, lykke til. Og gruppene da måtte sette seg sammen og finne ut av det da. Så jeg har brukt det litt som oppsummering nå på 10. trinn, men jeg har nok brukt det mest i arbeidet med nytt lærestoff. Og der vet jeg at det er mange samfunnsfaglærere som er veldig delt, fordi hvor mye bakgrunnskunnskap skal man sette elevene inn i før man tør å la de være med og drøfte og være nysgjerrig og sånn, og der er det litt sånn, der opplever jeg at samfunnsfaglærere og historielærere er veldig uenige. Jeg skjønner, Christian. Hvis du da blar tilbake til starten av din presentasjon, så skal vi la Terje bare få lov å kommentere en par av disse slidene, og da kan du gå til neste, Christian. Terje, dette var jo en del av tenkningen som man tok med seg fra en satsing innenfor det som var i Føn-nettverket. Det er jo Follo og Øvre Nedre Romerike. Hva tenker du om å drive skoleutvikling og liksom forankre det på den måten dere gjorde her? Jeg tror at det kan ha veldig mye for seg. Vi valgte jo kritisk tenkning, for i Føn-samarbeidet så var det jo når det startet da, så var jo det en vei som gikk på dybdelæring, en som gikk på kritisk tenkning, og da valgte vi kritisk tenkning, mens noen skoler gikk for 2, så da valgte vi det, og så lot det seg fint kombinere med når vi ble en universitetsskole, og så tok vi med oss det inn i universitetsskolesamarbeidet, og ønsket å bygge videre på det da, og da kom vi i kontakt med Josh og Reading Ways på en samling på voksenkollen. Så det var jo veldig fint at vi kunne la seg gjøre på den måten. Så for vår del så ble jo det et godt samarbeid på hvordan det gikk.
Og så kan vi også da se videre om hvordan dette samarbeidet går, fordi at dere jo vært en del av universitetsskolesamarbeidet som Universitetet i Oslo har med mange skoler, hvor altså Haugjordet en av mange, mange skoler. Og dere finner mer om universitetsskolesamarbeidet på UiO sine nettsider. Og nå skal jeg ha med Sølve Kurås Karlsen. Han har jobbet mange år som lærer, men har i det siste drøye året vært i et prosjekt som heter Tenk, og som ligger innunder faktisk.no. Og da skal du få lov å si litt om hvordan dere lager ulike prosjekter for skolene, og da gir jeg ordet til deg. Tusen takk, Øystein. Jeg skal bare få delt skjermen her. Yes! Som Øystein var inne på, så har jeg jobbet som lærer i mange år, faktisk 14 år, og kjenner jo til det norske klasserommet ganske godt. Og i høsten 2019 så startet jeg da i Faktisk og etablerte skoleavdelingen, som da ble skoleprosjekt, men som nå skoleavdelingen. Og vi jo da en skoleavdeling av Faktisk. Faktisk jo eid, som flere av dere kjenner til, flere av de store norske mediene, VG, Dagblad, TV2, NRK, A-media og Polaris-media. Det betyr at de gir penger til Faktisk for å gjøre faktasjekk på det norske offentlige ordskiftet først og fremst. Og det som Faktisk så ganske tydelig eller ganske raskt, det var jo det at det veldig avansert å navigere i det informasjonslandskapet som vi har rundt oss. Og det også en utfordring som vi ser i klasserommet. Veldig mange lærere, meg selv inkludert når jeg sto der, slet jo med å vite hvordan skal man jobbe egentlig med de ulike kildene, og hvordan trene opp elevene i å være kildekritisk. Og når vi da snakket om den nye læreplanen som kom nå, så var det jo løftet opp i kompetansebegrepet det her, at man skulle ha kritisk tenkning i skolen. Og det begynner man ganske raskt da å snakke om, ok, men hvordan kilder er det vi kan stole på? Hvordan kan vi forholde oss til et informasjonslandskap som forvirrende? Og våre svar på det her har ofte handlet om det her at vi må ha fokus på verktøyene, og ikke så mye på nøyaktig sannheten. For sannheten eller meningen, det her jo også en ting, det her med skille mellom fakta og mening, som kan være avansert noen ganger, så handler det også om at vi har verktøyer som vi åpne på, som vi vet hvordan vi bruker. Fordi at når du står der i klasserommet som lærer, og så kanskje du snakker om at ja, vi har jo NRK, som jo en statsfinansiert kilde, som jo sier sånn som det er. Men da vil du sannsynligvis også ha noen i klasserommet som har lagt merke til eller hørt hjemme at NRK har jo også delt ting som ikke er korrekt. Eller man kan snakke om VG, og vet at også de har enten videreformidlet eller at noen har brukt deres merkevare til å formidle ting som ikke er sant. På toppen av det her så har de jo da sosiale medier med sine ulike uttrykk som ungdommene bruker aktivt, og som delvis blir styrt av algoritmer som de selv kanskje ikke egentlig forstår rekkevidden av. Og der igjen så har vi utfordringer for oss lærere, at vi kanskje heller ikke forstår det her informasjonslandskapet. Så har vi da innblanding av ulike aktører som kan ha ulike interesser ut av det de gjør. Og så hender vi kanskje litt opp med det her at alt sammen fake news. Alt falske nyheter. Ingenting sant. Jeg kan ikke tro på noen ting. Og da har vi egentlig gitt alle muligheter over til de som ønsker å profitere på det her. Så derfor så vi opptatt av å gå inn i klasserommet og snakke med lærerne, snakke til lærerne og elevene for å gi dem noen verktøy i det her arbeidet. Noe av det første vi gjør når vi snakker med lærerne, det å dele opp i begrepet og snakke om hva det som falske nyheter. Og på denne Venn-diagrammet som står her, det en oversikt over det vi kaller for informasjonsforurensning. Det for å dele opp litt det her når vi snakker om de ulike delene av det som forstyrrer oss i vår jakt på kunnskap. Og da har vi her ytterst til venstre, så snakker vi egentlig om informasjon som usant. Og da det gjerne at de som deler den informasjonen, det egentlig ikke klar over at den feil. Det kan være en avis som skriver om en sak, og så har de ikke sjekket kildene godt nok, og sånn sett kommer til å skrive noe feil. Altså de har ikke noen intensjon om å spre noe som feil. Så har vi det som på høyre siden her, som jo det man kaller for skadelig informasjon. Og det kan være sant. Et eksempel på det kunne jo være hvordan man tok informasjon, for eksempel Hillary Clintons e-poster i forbindelse med valgkampen 2016, og delte det utover.
Det her var jo sånn at det her var ikke usann informasjon, men det var skrevet i en kontekst og skulle være holdt innenfor en ramme. Men de var delt med den hensikt å skade andre. Vi ser også det her mye av ungdommene ser det masse i klasserommet. For eksempel når de får slengt inn rykter imot seg, eller det spres rykter rundt dem. Det her kan jo være sant, men det var ikke ment for alle sammen. Alt dette her kan oppleves som voldsomt og kan gjerne lett få stemplet som falske nyheter. Men det vi snakker om falske nyheter, det er det som er i metten her. Som er da desinformasjon. Fagbegrepet falske nyheter er jo desinformasjon og propaganda. Da vet man at det er usant, og man har en intensjon bak det. Nå er det jo sånn at det vi ofte ser, og det vi mer og mer ser, det er det at det er noen som i utgangspunktet kjenner til det her, at det her er falskt, og så påvirker de andre til å dele det. Så ledd to i det her vet gjerne ikke at han deler falske nyheter. Så da begynner vi i et sånt grått landskap å bevege oss i det. Og så er det en spørsmål, hvordan ser den norske eleven på kildekritikken? Og hvis vi ser på hvordan en analyse som er gjort ut av PISA-testene, så ser vi jo det at elevene har stor selvtillit på det her med kildekritikk. Og delvis så kan vi også se at lærerne lar seg påvirke av det. Men det vi ser er det at de er ikke kildekritiske, altså de har ikke de her verktøyene, så de blir stadig lurt, og de vet ikke hvordan de skal takle ting. De mangler noen grunnleggende strategier, det er lite system på det, det er følelsesstyrt. De snakker om at de føler at det er sånn og sånn, framfor å kan si det ut ifra konkrete ting. Og så har vi det her med at de mangler en struktur på undervisningen, så dermed sett så møter de ofte ikke de tekstene som de møter i det virkelige liv, møter ikke i klasserommet. De har et naivt forhold til hvordan kunnskap etableres, og dermed så er de veldig lett påvirkelig overfor kunnskap som er dårlig fundamentert. De mangler også forståelse av søkemotorer, og ofte i klasserommet så møter de da en redigert virkelighet. Og da kan du gjerne få en sånn her opplevelse når de sliter med å ha et system på det her, så er det at, ok, ting som ser bra ut, det er sant, det som ser dårlig ut, altså layout-messig sett, det er da usant. Og vi vet jo det at falske nyheter blir stadig bedre, og inneholder stadig flere elementer som gjør det vanskelig å navigere det. Og så har vi også det poenget som var påpeket i gjennomgangen av PISA-undersøkelsene, at når ungdommene ser en ting flere ganger, så tenker man lett at det er sant. Og da må vi gå inn i klasserommet og prøve å gi lærerne først og fremst noen verktøy. Og et av de verktøyene som vi har laget flere ut av de da, men her er det en plakat som vi har laget som gjør at du kan, når du møter nyheter eller informasjon som du blir i tvil om, så kan du ha noen sånne huskeregler i bakhodet som du kan navigere i forhold til. For vi ser at når vi snakker kritisk tenkning, så er det en kryss mellom psykologi, pedagogikk, journalistisk kunnskap og også det her med literacy. Så vi har mange fagbegreper og fagretninger som slår inn. Og når vi da for eksempel tenker på det at ok, hvis denne saken vekker sterke følelser, og her ser vi at de som lager falske nyheter, de ofte så spiller de på følelsene, ikke sant? Og gjerne snakker vi om hvis du blir sint eller redd. Det er liksom de to tingene som bør. Og her ser vi et eksempel her til venstre, en snap som gikk blant et ungdomsmiljø på Østlandet i januar, før at koronaen var kommet til Norge. Det var det da bildet av en skjerm som ser ut som VG, og det står at korona er kommet til Norge. Det som er da, det er jo det å ha en systematisk gjennomgang, ikke la seg bli revet med av følelsene. Dette spredde seg jo også til Twitter, der det var delt på en konto og beskrevet rundt dette bildet. Hvis du da klarer å sette litt utenfor teksten, ikke la det bli revet med en gang, og så går du videre og analyserer den, ikke sant? Har du fått med hele budskapet? Hvem er avsenderen? Hvor er det publisert? Her gir det ut fra å være VG, men hvis du går på VG, så ser du at der er det jo ikke delt på den, og den finnes ikke der. Da handler det også om å skjønne hvordan er det journalisme fungerer. Hvordan gjør man det når en sak blir lagt ut på en avis, og eventuelt viser det går feil i etterkant? Hvordan går media, i hvert fall i Norge, fram når de knytter opp til Vær varsom-plakaten, for eksempel? Det å kjenne til hvordan er det kunnskapen etableres. Så det er noe om å sjekke nettadressene, sjekke bildene, og her er et veldig sånn enkelt verktøy som man kan bruke som en omvendt billedsøk, der du enten tar et skjermbilde av det og går inn i Google Bilder og søker det opp, eller du kan trykke høyre mustast og søke opp da, det her bildet i Google. Og da vil du se om er det her bildet er brukt før. Har du konkret gjort det på denne snappen, så vil du se at det her er et bilde fra når den første Ebola-pasienten kom til Norge. Og så er det jo det her med å sjekke om informasjonen passer med resten.
Da det viktig at dere, vi har jo sånn som våres nettside, der vi legger ut en del opplegg hvordan man kan jobbe med det her. Og ulike måter som, eller flere opplegg som du kan bruke i klasserommet. Her finner man videoer, her finner man andre undervisningsopplegg som kan brukes av lærere og elever. Jeg har lyst til å trekke fram det her opplegget her som går på begrepet tverrles. Det går jo på det at når elevene ser en tekst, så var det påpekt i gjennomgangen av PISA at man er nødt til å stille seg utover teksten. Man er ikke nødvendigvis nødt til å være en veldig god leser. Det å kan analysere et nettstikk, hvem er det som står bak, hva slags interesse har de, og da kan du peke ganske kan du se hvem er det her for noen som har interesse ut av min informasjon. Etter å ha jobbet med det, så kan man da kan elevene lage en faktasjekkervideo og sånn sett få lære seg de verktøyene først, og så bruke det i praksis. Vi har også laget opplegg der elevene kan få teste seg ut på, eller snakke om sosiale medier, for det veldig mange lærere som sier at vi kan ikke TikTok og ditt og datt. Her kan elevene selv være fagperson, og så kan læreren bare følge med og lære om det. Og her kan elevene selv snakke om bruken og hva det inneholder. Da lurer jeg på om jeg har brukt tiden min. Ja, det er mange, mange interessante ting her, og vi må komme tilbake til selvfølgelig noe av det du har presentert. Og så får dere høre mer fra Sølve helt til slutt, for vi skal klare å rekke en liten spørsmålsrunde de siste 6-8 minuttene i dag. Vi skal vende tilbake til Universitetet i Oslo. Jeg skal be Johan Tønneson om å være med oss. For du har også arbeidet med dette med kritisk lesing og tenkning, og du er særlig opptatt av teksten, nemlig som tekstforsker. Og vi utfordrer deg på å gi en slags sånn sluttkommentar i dette webinaret for å si noe om hvordan du har et perspektiv på nettopp dette med kritisk lesning og kritisk tenkning. Så da gir jeg de neste 8 minuttene til deg, Johan. Tusen takk for 8 minutter. De må jeg prøve å bruke smart. Og jeg jumper straks over til bilde nummer 2. Der ser dere litt frekt forsiden til boka som Marte Blikstad Ballas og jeg nylig publiserte. Og da skal jeg samtidig unnskylde for at Marte ikke er med her. Hun var med på arrangementssiden, men vi ble enige om at hun og jeg er ett. Så derfor agerer jeg på vegne av henne også nå. Noen få ord først om sakprosa. Det er vel et kjent begrep blant de som hører på nå, i hvert fall veldig mange. Men Joshua, nå blir det spesielt med adresse til deg, for din tenkemåte omkring kritisk lesning, den ligger nok veldig nær måten jeg tenker på sakprosa i skolen på, så det er sagt. Altså, critical discourse analysis, samfunnskritisk, omgang med tekstanalyse er selvfølgelig veldig viktig, men den når du viste tilbake til akademiet i Aten og til argumentasjon, så er det på en måte i kjernen av hvordan vi tenker om sakprosa og arbeid med det i skolen. Sakprosa, Joshua, har det fine ved seg som man mangler i engelsk, hvor man sier non-fiction og journalism og sånt, at det har ordet saken som man er forpliktet overfor, og prosaen som sier et eller annet om en ambisjon. Også den korte definisjonen da på sakprosa som jeg har foreslått, og som har fått et visst gjennomslag, sakprosa er tekster som adressaten har grunn til å oppfatte som direkte ytringer om virkeligheten, og det peker direkte tilbake til Sølves innlegg nå nettopp, hvor altså dette med forpliktelsen overfor virkeligheten er helt sentralt. Og jeg har foreslått et begrep etterrettelighetsregime, altså respekten for etterrettelighet som helt sånn grunnleggende for også sakprosa-begrepet. Så skal jeg da si at Joshuas tilnærming, som jeg allerede har sluttet meg til, den synes jeg gir veldig god mening. Og jeg tror at de ideene som jeg nå har tenkt å komme med, i veldig kort form, at de samsvarer ganske godt med han. For det første, så har jeg alltid vært ganske kritisk til tanken om et hierarki. Og nå nevnte vel Christian nettopp at samfunnsfaglærerne og historielærerne var litt uenige
når det gjaldt når kan elevene begynne å diskutere. Jeg mener at elever bør kunne begynne å diskutere fra første øyeblikk. Jeg har kranglet med noen historikere for 15 år siden, som skrev den ledende læreboka i Norge, og jeg anklaget bøkene for ikke ha mer, ikke ha flere perspektiver med. Og da fikk jeg som svar fra lærebokforfatterne at elevene må først lære historien før de kan begynne å få flere perspektiver, ellers blir det alt for vanskelig for dem. Det tror jeg er helt feil. Så en sånn antihierarkisk tankegang, den vil jeg flagge her og nå. Og det andre som jeg vil flagge, det står sentralt i denne boka til, som Marte og jeg har publisert, nemlig at i stedet for når man skal drive kritisk lesning i skolen og kritisk tenkning, og gå med noen veldig bestemte og detaljerte skjemaer inn og møte tekstene med, så skal man spørre tekstene, hva slags analyse er det denne kaller på? Hva er det slags analyse den ber om? Og det er det vi har prøvd der. Og så kan jeg ikke la være med å peke på en idé som jeg har kastet ut i denne boka, som heter Sakprosa i skolen, som kom for en del år siden, nemlig å organisere tekstanalyse, sakprosanalyse, som en rettsak, den såkalte rettsakmetoden. Den minner mye om den iscenesettelsen av debatt, pro et contra og så videre, som Joshua og flere beskriver, men den store fordelen der, den er at man kan være ensidig. Fordi det, mange elever synes det er slitsomt å være sånn på den ene og den andre siden. Og dette gjør jeg ofte med studentene. Et lag får i oppgave å være anklager, og teksten får da en anklager mot seg. Og så et annet lag er forsvarere. Og så har jeg attpåtil foreslått en narr som kommer med en sånne vittige kommentarer inn fra siden. Og så starter rettssaken. Selvsagt kan det kreve store forberedelser, men for små tekster så kanskje det ikke krever så mye. Og hvorfor nevner jeg det nå? Det er fordi både dette budskapet mitt om at man ikke behøver ha lært en masse sak for å kunne begynne å diskutere, og man behøver heller ikke være på siste skoletrinn for å kunne begynne å diskutere. Diskusjon kan bli morsomt. Diskusjon kan bli gledesfylt, kan bli engasjerende, nettopp når man lager scenesettere, for eksempel som en debatt. Så var det par av de analysene som vi har gjort, og som jeg synes er relevante her nå. Og den første gjelder kongens tale i hagefesten for noen år siden. Her ser vi ham i pratene med Marte Vekselsen Goksøy. Kanskje ikke alle husker hvem hun er. Hun holdt tale på Eidsvoll i 2014. Hun har Downs syndrom og representerer et mangfoldssynspunkt i den offentlige debatten. Og hun var på denne hagefesten, og når man så å si forstår den innenfor hennes ramme, eller en engasjert deltaker som går rundt på hagefesten en sommerdag, og er invitert blant andre inviterte gjester, opplever utøvende kunstner ytre seg, kultivert natur, badet i sol, skriver hun, og en symbol Tung Slottspark. Vel, nå har jeg pekt på de forskjellige rammene som omgir denne berømte kongens tale, og jeg trenger vel ikke gjenta den talen for deg. Det er den hva nordmenn er. Nordmenn er gutter som er glade i gutter. Nordmenn tror på Gud, Allah og ingenting, og så videre. Den talen kan jeg fort hente opp igjen. Den er jo glimrende til undervisning, og flere har sikkert brukt den allerede. Men forslaget vårt her er å undersøke hvilke rammer kan en slik tale plasseres innenfor, og dette var den første rammen. Og så kommer det neste. Hvis man da ser den talen på YouTube, tilsendt på en lenke, så kan den arte seg fullstendig annerledes. Og jeg har fantasert litt i den analysen og konstruert en person som jeg kaller Erik, og han er sterkt skeptisk til innvandring til Norge. Han er skeptisk til det flerkulturelle, multikulturelle budskapet. Det betyr ikke at han er en slem nazist eller noe sånt nå. Han representerer holdninger som representerer svært, eller som har svært mange stemmer i Norge, og et høyt antall velgere. Han ser da kongens tale på video med en formell innledning, og han, det rammes inn av at nettstedet det er publisert på er kongehuset.no, som igjen rammes inn av et skriftlig manus som kongen leser etter, som igjen rammes inn av talen gjengitt i pressen, og som igjen
rammes inn av en viral og begeistret spredning. Den talen her gikk verden over med en gang. Og for alle som var tiltalt av mangfoldsideologien, så var den da en stor tekst å hylle. Men sånn var det ikke for Erik. Han oppfattet dennes, han oppsummerte nei til kvasinasjonalt pseudofellesskap autorisert av majesteten. Og dette blir nesten litt som rettssaken igjen, ikke sant? At vi viser hvordan en helt annen ramme kan gi en helt annen fortolkning av teksten. Og den siste rammen, der har jeg altså Visit Norway laget en hel reklamefilm som er sendt verden over. Akkurat nå nytter de jo ikke å drive reklame for det til Norge, men det gjorde det da den ble laget, som de da litt frekt etter en viss spillefilm har kalt for The King's Speech. Og der plasserer de ham, talen mener jeg, i enda helt andre rammer. Vi har en LHBT-rettighetsaktivist som blir intervjuet. Vi har Oslos varaordfører, Kamzy Gunaratnam, og medlem av kongefamilien. Vi har en førstegenerasjons innvandrer som rammer inn teksten og gir den så sin fortolkning. Vi har en mengde avbildede personer. Vi har en mengde filmklipp fra 17. mai, ikke bare på Karl Johan, men også på Tøyen i Oslo Øst. Vi har en mengde norske flagg, mye norsk natur, og alt innrammet av en ganske gjennomtenkt musikk. Og dette er altså et eksempel på at ved å plassere en sakprosatekst i vidt forskjellige kontekster, så kan vi oppdage helt nye ting og nye meninger i teksten. Og dette mener jeg det fullt mulig å gjøre et klasserom. For det er en annen analyse som jeg da skal ta mer kortfattet, den gjelder det veldig spennende, men litt vanskelig begrepet, modellesere. Jeg analyserte skolens krenkelsesparagraf, den som nå er også ganske godt kjent, paragraf 9a, i den gjeldende opplæringsloven. Og så spør jeg, hvem er modellesere i den krenkelsesparagrafen? Og så mener jeg at dette er også en tekst som kan være interessant å jobbe med i et klasserom. Og modellesere er altså leser i teksten som vi kan strekke oss mot for å lese den på en adekvat måte. Og så påstår jeg at i denne teksten, der finnes samfunnsstøtten, som vi har øverst til høyre der, elevaktivisten, som vi har som nummer 2, læreraktivisten, som vi har nummer 3, og kverulanten, som vi har nederst der, de finnes i teksten. Så da skal jeg helt til slutt avslutte med en, hva skal jeg si, spekulasjon om hvordan disse forskjellige modelleserne kan reagere på en og samme ytring. Og da står det øverst, retten til et trygt og godt skolemiljø. Alle elever har rett til et trygt og godt skolemiljø som fremmer helse, trivsel og læring. Samfunnsstøtten sier, dette er tilsynelatende 17. mai-tallet, men alle disse ordene er faktisk innholdstunge og kan ha god virkning, slik som den gamle gode formålserklæringen om å skape gagns menneske. Elevaktivisten, ganske annerledes, men ikke så annerledes, dette forplikter. Hvor mange skoler tilbyr faktisk alle elevene trygghet, helse, trivsel og læring? Læreraktivisten, dette er jo en selvfølgelighet. Hvordan skal noen kunne bevise eller motbevise at skolemiljøet hemmer eller fremmer dette? Og kverulanten, det er påfallende at læring kommer helt sitt til den lovbestemmelsen. Trygghet og trivsel er typisk norsk å sette dette foran læring. Dette sier altså noe om teksters flerstemmighet, som etter min mening potensial for å gjøre sakprosaundervisning morsom i det den fremmer kritisk tenkning etter Joshua-tenkemåten. Takk for meg så langt. Tusen takk, Johan. Det å gjennomføre altså en tekstanalyse på et webinar på så kort tid, utrolig bra, og nå må jeg be dere alle deltakere om å ta på videokameraen slik at vi kan se bidragene fra dere, og ikke minst hvem dere er. Jeg har tenkt å stille ett åpent spørsmål, og så skal dere få lov til å svare på det, dere som føler at dere kan bringe noe til torgs. I skolen arbeider vi med en spesifikk type kunnskap, og vi prøver å fasilitere diskusjonsmiljøer på en sånn måte at vi får til gode samtaler. Faktisk den type samtaler som man la opp til allerede fra antikkens tid. Men i sosiale medier og i mediebildet for øvrig, så ser vi kanskje en helt annen debattkultur. Og dette har selvfølgelig blitt aktualisert ved den presidenten som er i ferd med å gå av i USA nå. Hvordan kan man som lærer i skolen forberede elevene og også trekke inn erfaringene deres fra medie og sosiale medier spesielt når man arbeider med kritisk tenkning og lesing i skolen? Dere får bare 30 sekunder hver hvis dere har lyst til å gi et svar. Hvem vil begynne? Sølve.
Ja, så det finns jo mange muligheter, men her handler det jo om at elevene må være aktive, de må gjøre ting. Så det å gi dem verktøyet en del av det, det andre at de selv må prøve seg. Og vi har sett noen eksempler, for eksempel fra MediaWise i USA, som har laget et sånt ungdomspanel som heter Teen Fact Checkers, der de har sjekket sin egen feed. Og her handler det jo litt om å være bevisst på at feeden din er styrt av algoritmer, og at du kan bruke de verktøyene der også. For selv om vi har en sosiale medier, og vi kan ha forskjellige ting, eller vi kan ha forskjellige verdensbilder, så kan vi hele tiden stole på verktøyene, og de kan møtes også imot sosiale medier. Johan, din kommentar. Ja, som dere vil skjønne, så har jeg en stor tro på det som Joshua og Christian særlig da snakket om, om å vise hvordan ulike oppfatninger finnes side om side i en tekst, og kanskje i scenesette rollespill, slik at man kanskje til og med skal forsvare en av de mest vanvittige tweetsene til sittende og avgående amerikanske presidenten. Vil dere kommentere? Terje Christian vil gjerne det. Ja, jeg tenker også at i arbeidet med kritisk tenkning og det mediebildet du sa nå fortalte litt om i sted, at jeg opplever det som fruktbart å spille på elevenes egen vilje til å ikke bli lurt. De er veldig opptatt av å ikke være dummere enn foreldrene sine og sånn. De viser meg stadig hva bestemor delte på Facebook i forrige uke og sånn, og da viser de jo på en måte en god evne til å tenke kritisk allerede der. Så det er mange unge mennesker som vokser opp nå som vet at de vokser opp i informasjonssamfunnet, og de er opptatt av å prøve å ikke bli lurt og fanget i det. Og det er en tanke vi kan spille på som undervisere, tenker jeg. Terje, would you add something? Or Josh, maybe? Jeg kan si litt. Jeg tror det er viktig det som Christian sier, at man må bruke elevenes egne verden for å vekke interesse og for å gjøre undervisningen relevant. Men så må man også passe på at de skal ikke være nødt til å bringe seg selv og for mye av seg selv inn i klasserommet hvis ikke de er klare for det. For at hvis man skal gjøre det som Christian sier der, så er man avhengig av at det er veldig trygt og at man har opparbeidet seg gode relasjoner til elevene for å få det til. Hvis ikke for en ufri, en utrygg klasseromssituasjon, så vil du ikke få til det som Christian nå har beskrevet. And then, Josh, I think because you introduced the webinar, you can also have the final comment today. Well, one of the tricks I think I wish our students would do was ask, what is the discipline? What is the perspective that is being used as evidence? I think that's one of the first questions. Is this person acting as a sociologist? Are they thinking as a psychologist? Are they thinking as an economist? In schools, we teach ways of structured thinking. And when we are looking at evidence in social media, we need to be trained to apply those criteria to the evidence being presented, rather than just sort of leave all that behind and just, you know, accept the flow of information that is presented to us. Thank you, Josh. And dere andre? Det er veldig hyggelig å se at mange har vært med oss her i dag, og det er mulighet å holde seg oppdatert på hva vi gjør i FIX. FIX er altså den enheten på Universitetet i Oslo som arbeider med forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen, ofte da i prosjekter som er knyttet til ordningen som heter desentralisert kompetanseutvikling, og som mange kommuner deltar i et partnerskap sammen med Universitetet i Oslo. Alle våre webinarer ligger på YouTube-kanalen til FIX, og så har vi i løpet av de neste to ukene, så åpner vi for påmelding til de neste webinarene, og her er vår tentative liste. Vi har arbeidstitler på disse webinarene, dette er altså våren 2021, og påmelding kommer altså på våre nettsider. Og med det så takker jeg dere igjen, alle sammen som bidro.